Hva grunnen til at du blir anbefalt å gå opp på energiinntaket når du skal ned I vekt, har gått på underskudd en stund og ting har stagnert? Forklaringen enkel. Når du på et stort kaloriunderskudd, så beveger du det mye mindre. Det kroppen sin måte å tilpasse den energien du putter I den. Og hvis det lite energi som går inn, så vil kroppen også justere ned det som kalles for NEAT, altså non-exercise activity, termogenesis, det vil si alle de aktivitetene som du gjør ellers I hverdagen, som ikke inkluderer trening og spising og søvn og sånt. Men ja, alt det fra fikling og diverse sånne ting. Så ved å øke kaloriinntaket for en periode, med å øke denne typen aktiviteter, også sånn at du kan få litt fart på ting igjen. For det klart at når du spiser litt mer, så får du også mye mer lyst til å bevege det. Og du kan merke at når du på kaloriunderskudd, ting begynner å gå tregt og trått, og alt føles kjipt, så det fordi at kroppen prøver å holde det tilbake og spare på den energien som der. Og det handler ikke om starvation mode og at ting ødelagt, det handler bare om tilpassning. Så derfor anbefaler både og gjerne en god del andre PT også, at man kjører opp kalorien en periode for å få ting litt I gang igjen, få kroppen litt mer på G. Og selvfølgelig det å spise mer mat igjen vil også gjøre litt med hormonene dine, som også positivt. Så ikke vær redd for at du vil gå opp I vekt selv om at du øker energiinntaket litt, fordi at mest sannsynligvis vil forbruket ditt også bli større. Så bare ta det helt med ro. Dette en perfekt måte å spille på lag med kroppen I stedet for å bam, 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 stang hodet I veggen. Selv om du føler at du har kutt enda mer på kaloriene og trent enda mer og sliter fullstendig ut, for det ingen tjent.